temple up ahead. That's your ticket to the vault. Well. A fair price. Du prøver å google det, bare. Borferlands. Borferlands, hvorfor er det så lett? To ease. Hell yeah! Jeg vet ikke hvordan, jeg vet ikke hva jeg skal google en gang. Typhon, how did you even find Necrodefeo? Yeah, Maya always said it was just a story. Ha! So did everyone! Except my wife, Leda. She figured it out. After we got married on Pandora, we left to find Necrodefeo for our honeymoon. Well, we ended up crash landing. See, I put the ship on autopilot while we got busy. That's on me! And so was she. Anywho, the ship was kaput, Comlink was kaput, but we didn't care. We were in love. Leda, she was whip smart. And smart with the whip. Boy, did that come in handy on our honeymoon. After we opened the vault, that's when the real action began. Gag on gag, key and hook, the double counter. 9 months later, well, there's only one thing in life that happens 9 months later. Opening up a finely aged cask of... I'm feeling it! For a while, we were one happy family. Then later, she... Well, she died. And I had to raise the kids alone. I thought opening a vault would be the hottest thing I'd ever do. Ho ho! Was I wrong? Wait, you've got kids, Duncan? Yeah, cool. The boy, he got sick all the time. And my daughter talked circles around me. Only time they'd sit still was to hear about my adventures. Killing monsters, opening vaults, being a hero. They couldn't get enough. I filled their heads with all sorts of stories. Even told them about the Great Vault. That was a mistake. A story can be a dangerous thing in the wrong hands. Jeg finner ut hva problemet er. Hva? Det er et eller annet sånn rart med systemet de bruker, som gjør at siden du hoster nå, ja, så baserer han seg på levelet ditt. Ja. Når han skal scale det, det er derfor det blir så jævlig rart lavt på vårs. Hmm. Hvis jeg hadde hostet i stedet, så hadde det blitt som det var siste gang. Det var vel det vi gjorde også. Ja. Død. Det er rart, hvorfor har de det sånn? Ja, det er jævlig rart. Men vi kan jo, hvis vi fullfører i hvert fall den delen her da, til vi kommer til et nytt sted, så kan vi prøve å disconnecte og connecte oss, eller joine deg i stedet da, hvis du vil det. Ja, for det her er liksom sånn, det er kjære feit lett. Ja, det er det. Nei, men da kan vi gjøre det. Skiter de liksom? Han der tårte litt mer da. Jeg tårte ganske mye faktisk. For å være level 19. You fight good! This generation of vault hunters, I tell ya, must be something in the water. There's an elevator you can take up to the vault. I know how it works. Yep, there's your problem. Elevator's missing two crystals. Everything runs on crystals around here. Ooh, looks like one's over there. Go ahead and put the statue's hands.
faen. What? Var jeg der, ja? Kom ned, da! Daven, han droppet mye. Han gjorde det. Kanskje? Oi, der ja. Damn. Elevator straight to the vault. Been a long time since anyone's been in there. Kan jeg trykke på knappen? Ja. Oh, oi, den gikk litt fort. Den gjorde det. Oh, almost forgot. Me and Leda, we made it on the elevator. Oi, jævla fekka der å hoppe. Oi. Oh. Jeg levelet opp. Okay, skal vi hoppe da, eller? Er det så ferdig her, eller? Oh, dæven. Jeg hoppet, jeg. What? Kan du bare gå her? Oh, dæven. What the fuck? Du kan bare gå der, liksom. The fuck? Hva skjer da? Jeg vet da faen det. You're wasting your time. The destroyer is almost here, and when I consume it, I'm gonna be a god. I know you're listening, Dad. Are you proud of your little girl? Tyrene? Ah, han er faren, liksom, ja. What? Ah. Vault Hunter, the Guardians know you're here. Fight them off. Han brydde seg ikke det helt tatt. Det var sånn. Men skal vi starte? Ja. It's time to fight, ja. Det er liksom de folka her. Jeg vet ikke. The fuck? Kul musikk. Det var det. Litt Payday-aktig. Går vi riktig vei nå? Helt ærlig så vet jeg ikke. Hører det sånn ut siden han skravler? Hvorfor ser jeg ikke mission-greiene lenger? Vi er på side-mission, jo for faen! The fuck? Der ja. Det var her vi skulle være uansett da. Jeg tror han er forbanen på vår, ass. Eller deg, det er du som drepte sønnen hans. Jeg holder meg unna, det er derfor dere krangler om. Hate those things.
that vault monster together. Let's go pay her a visit. Come on, Vault Hunter. Not far now. Typhon, about Troy. Listen. I know what's been going on out there. Troy and Tyrene, my kids, well, they became monsters. Another way to say it, you're a Vault Hunter. You kill monsters. Simple as that. Look, I'm not saying I'm glad my boy's dead, but at least he can't hurt people no more. Quit. Typhon, why didn't you tell us the Calypsos were your children? Det ikke noe jeg stoler ikke på lenger, ass. Nei, ikke heller, ass. Se hvordan han går der og prater med seg selv. Eller prater med de andre, da. Kommer sikkert til å tørne når vi skal slåss mot datteren. Ja. Du kommer ikke til å drepe datteren min også! Og gjør det et eller annet bullshit. Da vil jeg bare si at jeg villig til å trekke meg unna, så du kan drepe den. Trekke deg unna, da. Ja. Okay. Jeg vet ikke hvem av som skjøt siste skuddet på han, tror jeg. Men. Ja, jeg vet det. Det var deg, definitivt. Jeg tror ikke jeg skjøt et eneste skudd på han, egentlig. Det var du som sa at han er noe vi må drepe, så ta fullstendig avstand. Ja, du gjør vel det. Han er ganske treig. Ja, kjør på. Åja, fuck, sorry! Yes, I could have been clear. I got it. Oh, fuck. Okay. That's done. Er det vår key? Take the key. Er det en kråkeboll, eller? Min kråkeboll. Jeg har lykket av å bære på den. When me and Leda first saw Troy and Tyrene's tattoos, we knew we had to protect them. Sirens! Whoop! The rarest thing in the universe. And there were two of them right in our arms. The only way to keep them safe was to stay here forever. But that didn't work out so well. I might have been a first-rate adventurer, but I was a third-rate pops. If you don't raise your kids right, what kind of hero are you? Listen, what comes next is going to be easy. Løper ass? Ja. Oi! Faen, han pusher meg foran. Kan du putte på plass kråkebolla? Nei, det er du som har den. Det er greit. Kråkebolle. Åja, Jesus, jeg trodde ikke man hoppet inn! Hæ? Så henter ledningen, så kan man prøve det da. Ja. Må se hvordan det er nå da, etter jeg endret de innstillingene i hvert fall. You check in with your people, I'll hit the machine. Prøv å skru PC-en av på. From one Vault Hunter to another, thanks. I just hope we still have time to fix things. In order to access the Iridium machine, I'll need to charge that key. Bring it up to Legendary. Sikkert dritdårlig, men. Ja. Iridium Fabricator, shoot guns instead of bullets. Og vi fikk den greia hans, jo. Still about 10 guns per... 10 Iridium, ja. Ok, så det koster Iridium å bruke den. Hvordan det ser ut da. Hvor mye koster det å drite ut en Legendary? Du kan velge det jo. 10... hæ? 10 Iridium for å bruke? Ja, det er det det står, men hvis du tar den frem, så jeg har den her. Jeg kan trykke på C, så kan jeg velge... Eller liksom, jeg kan velge skytemetoden, og da kan jeg velge til Legendary. Hva? Og det koster? Jeg vet ikke, det er det jeg lurer på. Det står ikke. Det her blir spørt. Å, fy faen.
Kostet mye? Det kostet 300. Holy shit! Er det bra damage på de? Ser du de samme som meg? Ja, jeg tror det. Vengeful damned. Den til venstre, eller høyre for deg. 396 og 444 ganger 3. Ja. Ja, nei, det var jo ikke akkurat. Det har ikke vært 300 iridium. Nei. Da, men det var dyrt, ass. Hvorfor sto ikke det? Skal du ha et våpen, eller? Nei, eller stakk. Åh! Holy shit. Jævlig mange våpen. Nå får du litt penger av det, da. Jeg vet ikke... Det er det eneste positive med deg, at du kan ta oss og sørge for at du får mye penger, da. Du skyter ut våpen med iridium, og så selger du det for penger. Den sniperen var jo dritbra, da. Ja. Den jeg har er 435 skade, den som ligger på bakken her er 699. Såpass. What? Er den... Jævla, den swaya da. Skal tilbake til Sanctuary, ja. Jeg tror jeg faktisk vil prøve den, ja. Skal vi se. Er de andre er decent også, eller? Er du klar til å fast travele? Hvert øyeblikk her nå. Jeg vet da faen hva jeg føler med sniperen, for det var bare damage som var bedre enn alt det andre. Det var jo dritt. Hvordan er den jeg hadde da? Det er den. Ah, fuck it, vi prøver den. Jeg har ikke noe å si de dør på et skudd uansett, egentlig. Ja, det gjør det. Jeg er klar da. Jeg er klar da. Hva var det han egentlig skulle vise vår, så jeg fikk det ikke med meg? Nei, ikke heller. Nei. Jeg bytta jo vekk av våpen her, jo. Hvordan er det ditt rom? Er det mitt? Ja. What is this? Shoot more, Sharp Marcus. Accuracy, reload time. Han er selger en sniper som er bedre igjen da. Kanskje jeg skal bare kjøpe den, jeg kommer ikke til å bruke de pengene til noe annet. If you wanna carry more stuff, you'll have to buy a different SDU. SDU stands for super duper useful. Trust me, you want it. Nobody does. Er det sånn drittsikt eller sånt den her, eller? Nei. The Vault Hunter's back! Did you bring me that lock of Typhon's hair? Right, yes. Infamous timing. End of the universe and all. It's put it in my lab. Good job getting that key, killer. Give it to Tannis if you can charge it.